Straks fortsett, god morgen, Norge. Det er ikke bare vakker natur i Vestland vår, og Camilla. Det er ikke det, vet du, Morten. Det er vakker fotball og samhold også. Samtidig som den lille bygda Årdal kjemper mot fraflytting, så kjemper de også for opprykk i fotballen. Drømmen er tredje divisjon. Og veien dit følger vi i dokumentarserien Alt for Årdal på TV 2. En nydelig serie. Alle kommer til å heie på Årdal etter dette. Selv du, Camilla. Til oss kommer toppskårer Truls Hovland og støttespiller og ildsjel Hanne Stedje. Hei og velkommen tilbake til S. Nå skal vi bli bedre kjent med virkelighetens heimebane. For samtidig som industribygda Årdal kjemper mot fraflytting, så jobbes det hardt for at det lokale fotballaget skal klare å rykke opp til tredje divisjon. De var altså så nær i fjor. Det skal vi komme tilbake til. Først skal vi kose oss med et klipp fra dokumentarserien Alt for Årdal, som har premiere på TV 2 Play i dag. Det er ingen som kommer til Årdal uten å merke at de har vært i Årdal. Det skal koste å spille 90 minutter mot gallende Årdal. Nok er scoring. Jeg lager en kalender, og der er det nakenhet inni bildet. Dra ned shotsen nå. Du kan dra litt opp, kanskje. Stå, stå, stå! Alle må bidra. Vi kan ikke bare gå og betale 200 kroner og være med, for noen skaper en arena. Tap eller en vind med samme sin kyss med langt, det skjer ikke. Altså, for en liten lykkepille av en TV-serie, det er vi enige om, Camilla. Ja, absolutt. God morgen og velkommen hit, fotballspiller Truls Hovland og frivillig ildsjel i Årdal FK, Hanne Stedje. Takk. Altså, nå har dere jo da holdt på der borte i Årdal i lang, lang tid, og nå skal dere i tillegg slippe hele Norge inn i bygda deres. Hvordan blir dette, Truls? Nei, altså, jeg er litt nervøs. Det skal jeg ærlig innrømme. For at, jeg har gitt mye av meg selv, i hvert fall. Jeg har vært meg selv. Var du nervøs for det, den badekar-scenen, eller? Nei, den er noe tålig bra, det. Det er resten, så jeg sier mye løge og ditt og rett, men jeg tenker at dette får gå som det går. Ja, det er ikke sikkert det er noen som ser på, vet du. Nei, men vi har jo sett, og vi synes du klarte det veldig, veldig bra. Jeg synes det, ja. Men Årdal, Hanne, altså, det er jo en veldig lite bygd. Hva er det som er grunnen til at du er så innmari glad i denne bygda deres? Altså, jeg vet ikke om jeg kanskje er helt rettet til å svare på det, for jeg er jo født og oppvokst der, så for oss, det er jo heimen vår. For oss som bor der. Men etter det som er spesielt med Årdal, det er jo ikke veldig liten bygd når det er 5200 innbyggere, og vel så det. Men det ligger liksom nede i en dal, langt inn i en fjord. Det høres også som grisgrendt ut, egentlig. Men det som er med Årdal er at det har noen veldig sånne urbane kvaliteter, som jeg sier. Som botna i 75 år med industri og mye tilflytting. Sant? Altså, det er en veldig sånn fargerik fellesskap av et bygdesamfunn. Da, ja. Som jeg tror det gjør Årdal mer spesielt. Altså, det er ikke den plassen der ingen skulle tro at noen kunne bo, selv om det kan høres litt sånn ut. Nei, jeg er enig. Altså, vi har sett de to første episodene, Camilla og jeg. Og det er jo ingen tvil om at denne fotballklubben betyr utrolig mye for bygda og samholdet. Truls, fortell litt om hvordan, for var det ikke egentlig to fotballag som ble slått sammen? Eller hvordan kjenner du til den? Ja, altså, det er jo bygd med to tett stader. Ja. Men så klart, skal du få det beste ut av bygda, så slår du deg sammen. Men det er bygd. Det er samme folket. Han Truls er litt for ung for dette her. Ja, men husker du det? Jeg vokste opp i Årdal på 80- og 90-tallet, så var det to fotballklubber, en på korset siden av vattnet, og det var jo nok en heftig lokaloppgjør på den tiden. Litt sånn, nesten litt sånn engelsk hat mellom deg, sant? Men på et eller annet tidspunkt så er det noen som har på en måte tenkt at vi må stikke fingeren i grasbanen og tenke at det er færre spillere, det barnekullet blir mindre, tøffere kamp om sponsorkronen og vanskeligere å drive en satsing på et visst sportslig nivå. Da. Så derfor så har en rett og slett etter litt om og med slått seg sammen. Ja. Det er 20 år siden nå. Faktisk, utrolig, men sant. Og nå er jo dette fotballaget Årdal spiller i 4. divisjon. Men så var det jo nesten da at det ble et opprykk, Truls.
Ja. Hva var det som skjedde der? Nei, det var så jeg sa at det er mulig for meg å drite meg ut når det gjelder og sånt. Så dette var et engangstilfelle. Men, ja. Ok, men du må fortelle, vi må spoile litt her. Ja. Fordi at det var altså ett straffespark om å gjøre. Ja. Og hvem var karen som skulle sette den i goalen? Nei, det var jo meg som skulle da fikse dette her, sånn, så driter jeg meg ut når det gjelder som mest. Og, det var langt over, gitt. Langt, ja. Da har jeg letet etter ballen enda. Så, men jeg tenker det at det skjedde med Harry Kane i VM, så jeg sier. Så da kan det skje med Truls Sovland i fjerde divisjon. Og vi har ikke glemt det, for å si det sånn. Nei, det vet jeg. Men Hesse, opplevde du det da? Å bli, det er jo fælt å si, da, men syndebukken som ikke fikk laget sitt tross toppskårer gjennom hele sesongen. Ja. Hesse, opplevde du det? Nei, altså, jeg tok det nok litt hardere enn hva det kanskje virket. Men jeg tenker det at driver du med fotball eller driver du med idrett, så er det opptur og nedtur. Sånt skjer i fotball. Og det er bare å komme seg videre og jobbe på, liksom. Ja. Men du, som du sa, Camilla, du er toppskårer i klubben. Jeg regner med kanskje at det er sånn også etter sesongen som vi ikke har sett alt av enda, men såpass god, tenker jeg, at du kunne jo spilt sikkert andre steder. Og da kunne jo han komme inn her og fortelle oss at ja, det har jeg, ja! Jeg vet, folkens, at det er da. Nei, jeg kunne nok kanskje spilt litt høyere, men sånn som helsa med våre siste år, da, så er jeg nok med å holde meg i Årdal og 4.-3. divisjon, det er der jeg er nå, liksom. Ja, for du har spilt i Elitserien, eller? Jeg har en kamp i Elitserien, faktisk. Jeg kom jo inn alt for sent, for kampen var jo avgjort en måte under 3-0. Ja. Men en kamp, ja, det har jeg. Så jeg kan slå i bord med den. Ja. Men du koser deg i Årdal og koken der. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke fulltidsjobb? Nei, det er ikke fulltidsjobb. Jeg har jo jobb i en omsorgsbolig, så det der jeg er 100% fotball, det blir jo bare en hobby utenom, eller sant? Ja. Så jeg er ikke noen sånn profesjonell fotballspiller eller noe. Jeg er amatør. Ja. En glad en. Ja. Men Hanne, altså, du er jo ildsjel. Norge er jo på mange måter bygd på frivilligheten. Og du er et knippe kvinnefolk i Årdal som virkelig får denne fotballklubben til å gå rundt. Altså, hva er det med klubben som gjør at du prioriterer den til så stor grad som du gjør? Altså, det handler om å skape noen møteplasser. På en måte, sant? Og så, det høres jo klisjéaktig, men sa man er en god plass å være, sant? Og vi finner på en måte et fellesskap og en måte å henge i lag med kjentfolk på, samtidig som vi kan gjøre noe godt for bygder, og det så sier Årdal FK har liksom den der samlende funksjonen fordi det ble en sammenslåing, og det er liksom den klubben. Mm. Og så er det jo veldig mange av de andre har jo spillerne sine, eller barna sine på laget. Det har ikke jeg enda, men jeg tenker at det er en fin måte å møtes på, å være i lag og gjøre et eller annet fornuftig. Så du har staket ut kursen for dine barn? Det er det du sier. De skal inn. Det er absolutt planen, tror jeg. Men om det ikke skjer, så har jeg hatt så mye likevel for å være en del av denne klubben og denne gjengen og at det spiller egentlig ingen rolle. Ja, altså jeg skjønner det godt. Jeg tar med deg unge karer opp på fjellet, be dem stille i baris, og der ligger mor og knipser i vei. Ja, litt usikker på om min egen unge hadde sagt ja til det. Det er ikke en av dem som vi ser nå. Nei, da, min er 13 år gammel, og vi hadde jo faktisk 18 års aldersgrense. Det var jo et krav vi stilte, sant? Ingen får lov å være med på dette uten. Men ja, vi tenkte jo det at nå, vi har jo tullet litt med den kalenderen egentlig i mange år, sant? Og inspirert av en skotsk fotballklubb, men det var et old boys-lag, altså. De stilte jo i ikke langt ifra messingen. Men vi tenkte jo at her må vi på en måte kunne kombinere litt sånn flott Årdals natur, litt barsk ungdom som kan bjude litt på. Sant, Truls? Ja, men altså, hvilken måned fikk du, Truls? Juli. Juli, ja. Ja, og hva skjer på julibildet? Nei, det er jo bare at det står sånn sexy-lubben, som jeg kaller det, i sjøen, og hun er jo
klin hakkende gal. Så jeg vet ikke hvor mange bilder du tok. 500. Ja, 500. Og nå skal det sies da, bare så ikke det virker helt for gærlig her, at død damen, død skulle, og da laget en kalender for brystkreftmånen. Stemmer ikke det? Ja, altså, ja. Det, vi må jo si, altså, det vesentlige med denne kalenderen var jo at vi kunne på en måte samle inn litt peng til noen andre formål enn vår egen klubb. Disse mødrene som jeg er en del av, de står jo for en stor og viktig del av inntekten til klubben, gjennom kioskskallet sitt og slike ting. Men så tenkte jeg bare, nå kan vi gjøre noe mer for noen andre. Og derfor så valgte vi å lage denne kalenderen, som da skal gå til inntekt for Barnekreftforeningen, men også til det lokale barne- og ungdomsfotballen, da. Altså moderklubben til alle disse Årdalsspillerne. Ja, så bra. Du nevnte det at det bor 5200 mennesker i Årdal. Det er jo plass til flere. Tenker dere nå at med dette samholdet, denne TV-serien, den vakre naturen, fotballaget, blir liksom folketilstrømning til bygda nå? Altså, det kan jo hende. Vi får jo håpe at folk tenker at dette er godt imot. Så de fleste er velkomne i Årdal. Så klart, mer folk, gjerne noen flotte damer også, kom til bygd. Du er singel, eller? Jeg er singel, ja. Men det synes jeg er for ung for deg. Sant? Så det er... Det går bra. Det går bra. Det går bra. Ja, det er flott. Jeg kan leve med det. Men Camilla derimot, altså... Jeg er bare snart 32, så det er kanskje litt for gammelt det også. Du, folk må bare benke seg ned og se på denne altså, utrolig fine lykkepillen av en serie. Masse lykke til. Takk. På vei mot høyere divisjoner. Skal ikke røpe noen ting. Nei, men vi heier og krysser fingrene. Ja. Og god tur tilbake til Årdal. Takk, takk. Vi skal slenge innom kjøkkenet på tampen, Christer. Hvordan går det med raviolien? Det går så fint. Det er altså...